representanten Breivik. Riktignok ikke hadde tegnet seg, men vær så god. Deretter Else Mai Botten. Det er bra, jeg har sånn autoritet at du tegner meg, president. Takk skal du ha. Å bruke skatteincitament som kapitalfond er et målrettet tiltak for å svare på et av de store flaskehalsene nystartet bedrifter møter, tilgang på risikokapital. Og at ministeren ikke kan svare på tiltak som medfører skatteendringer har jeg i viss forståing for. Men Venstre har selvsagt flere tiltak med ambisjoner om å få regjeringspartiene med på for å få private investorer på banen i denne såkalte dødens dal. Et slikt tiltak er en førehandsgodkjenning av investor og eller den nystartede bedriften. Hvis en førehandsgodkjent investor som både har tilgang på kapital, forretningsmessig kompetanse, typisk forretningsengel, godkjent av Innovasjon Norge, investerer i nystartet virksomhet, kvitterer Innovasjon Norge ut samme summen til gründerverksemdene, uten krav til søknad eller annen byråkrati. Og jeg rekner med at ministeren, på bakgrunn av at hun nå selv sa at hun var interessert i andre ordninger, vil bidra til at stortingsgruppene til regjeringspartiene har vært med på å få utgreid og effektuert et slikt verkemiddel når Venstre legger dette på bordet. Statsråd Mæland. President, vi har jo nå gjennom disse 3,5 årene fått på plass en rekke viktige ordninger. Vi har styrket etablerertilskudd, vi har styrket etablererlån gjennom Innovasjon Norge, vi har rullet ut såkornfond, noe av det siste vi rullet ut var nå et pre-såkornfond. Og det er veldig kjekt å få tilbake melding om at tegningen fra de private, for det har jo vært noe av utfordringen, er 3 ganger så stor som det offentlige bidraget. Og det betyr jo at når offentlige bidrag med en sum penger, ja, så kommer de private på banen. Så vi leter jo hele tiden etter gode målrettede virkemidler for å få opp investeringene i tidlig fase, og spesielt i vekstfasen, i dødens dal, som representanten ganske riktig kaller det. Og vi har invitert, og jeg bruker mye tid på å møte gründere og møte investorer for å få innspill. Dette forslaget til Venstre skal vi selvfølgelig også diskutere på en grundig og god måte. Som sagt så handler det om å innrette virkemidlene. Jeg tror ikke vi nødvendigvis mangler virkemidler, men vi må innrette de slik at de faktisk treffer.